Og det som jeg har satt som overskrift for denne delen her, er «Sannhetens grunnvoll og pilar». Og da kan vi starte med å gå til Romerne 13, og vers 1 og 2 der. Det står det, «Hvert menneske skal underordne seg de styrende myndigheter, for det er ingen øvrighet uten at den er av Gud, og de myndighetene som finnes er innsatt av Gud. Hver den som setter seg opp mot øvrigheten gjør motstand mot Guds ordning, og de som gjør motstand skal få sin dom.» Og det er jo sånn at det finnes ordninger som Gud har innstiftet i verden, og det er, som jeg nevnte, det er familien, det er menigheten og det er nasjonen, først og fremst, som er på en måte tre ting som Gud spesifikt har innstiftet som en ordning i Guds Guds ord. Så blant annet at han satte skiller for nasjonene, altså han satte deres grenser og diverse sånne ting. Sånn at det finnes ordninger som er av Gud, og så finnes det ordninger som har blitt på en måte korrupte, eller som har blitt korrumpert, som ikke lenger er sånn som Gud hadde tenkt det skulle være. For eksempel sånn som familien. Familien var i utgangspunktet, sant, mor, far, og en gjeng med unger. Så har vi da fått alle mulige slags varianter av dette etter hvert, som er definitivt ikke sånn som Gud hadde tenkt at det skulle være. Og da har han på en måte gjort noe med disse her ordningene. Han har gått vekk fra det som var Guds opprinnelige plan. Og så liksom er det da, når dette her går skeis, som du selvfølgelig gjør, så legger vi da skylder på Gud. Ja, men Gud, det er jo så mye elendighet i verden, sant? Og så er det jo ikke Guds vei eller en plass. Han hadde satt noen ordninger, og vi har latt være å gjøre det sånn. Og så gir vi han skylder etterpå. Det er jo veldig greit, sant? Da står jo vi igjen som selvfølgelig skyldfrie. Og det er jo veldig behagelig. Men i Esekiel 7, hvis vi går der til, så står det et lite avsnitt der, ifra vers 10 der. «Se den dagen, se den kommer. Turen kommer, riset blomstrer, over motet skyter knopp. Volden reiser seg til et ris for de ugudelige. Ingen av dem skal bli tilbake, ingen fra den larmende hopen. Ingenting av hans rikdom, ingen skal klage over dem.» Vold reiser seg som ris over ugudelighet, står det i en tidligere oversettelse. Og en av noe vi ser, hvis du ser rundt forbi i verden, du trenger ikke gå veldig langt, du kan gå ut på Sandnes her en lørdagskveld, så vil du se at den her blinde volden, den florerer. Altså, nå er neppe Sandnes den verste plassen, men det finnes definitivt plasser som er enda verre. Men hvis du går tilbake i tid, der mer av Guds ordninger var på plass, så vil du også se at samfunnet var ganske annerledes. Fordi at det ligger i Guds ordning, at når vi lever etter sånn som Gud vil ha oss, så fungerer ting. Men når vi begynner å gå på våre veier, når vi begynner å reise oss opp selv og på en måte ikke vil være i hans ordninger, så er det ting som blir sluppet løs. På en måte. Vi åpner opp noen grenser som gjør at ting kommer inn. Og det er jo det som har skjedd i de fleste sivilisasjoner, eller riker som har gått til grunne, så det er veldig sjeldent at det er nødvendigvis en utenforstående som bare har kommet inn og ødelagt det. Altså for eksempel Romerrikets fall handler ikke om at det var liksom barbarer som kom og liksom ødela det. Jo, det gjorde det. Men det var etter at det hadde korrumpert fra innsida. Det hadde på en måte forvitret på innsida. Det hadde dette her ordningene,
de hadde på en måte smuldret hendene, hadde hengitt seg til andre ting enn det som Gud hadde for dem. Og en kan se det på så mange riker som har falt, så handler det om at de gikk andre veier. Du trenger ikke gå veldig langt, du ser til Russland eller Sovjet, sant? Som bygde på helt andre ting enn det som Guds ord sa. Det kunne ikke bli stående, fordi at det bygde ikke på Guds ordninger. Og sånn er det. Når en ikke vil ha Gud, når en ikke vil ha Guds ordninger på plass, så høster en fruktene av det. Og fruktene er ikke gode. Og da er det jo da viktig for oss å holde oppe de tingene som Gud har sagt. Og la oss gå til 1. Timoteus 3 og vers 15. Og det står det, «Hvis jeg blir forsinket, skriver jeg slik at du kan vite hvordan en bør oppføre seg i Guds hus.» Det er jo alltid greit å vite noe om. «Som er den levende Guds menighet.» Og så kommer det, «sannhetens støtte og grunnvoll.» Og det er klart, vi er Guds menighet. Vi er Guds menighet på jord, er sannhetens støtte og grunnvoll. Med andre ord, vi skal tale sannhet. Altså, vi er ikke de som skal liksom pynte på ting. Vi er ikke de som skal liksom si det som folk vil høre. Vi er ikke de som skal liksom ha en 7-minutters preken der alle kjenner seg, «Jo, så hei, jeg er jo liksom verdens beste» og alt mulig sånt. Nei, vi er de som skal forkynne sannheten. Og sannheten er det som setter fri. Hva er da sannhet? Hvis vi i Johannes 18, så står det da fra når Jesus er inne hos Pontius Pilatus. Det står det i vers 37 der. Da spurte Pilatus han, «Er du da ikke konge?» Jesus svarte han, «Du sier med rette at jeg er en konge. Til dette er jeg født, og til det er jeg kommet inn i verden. At jeg skal vitne for sannheten. Hver den som er av sannheten hører min stemme.» Pilatus sier til ham, «Hva er sannhet?» Og det er jo sikkert spørsmål nummer en hos de fleste. Hva er sannhet? Sant? Og i et samfunn der vi har fjernet alle absolutter, der vi har i stedet, sant, som jeg sa, relativitetsteorien er liksom alt overskyggende, det er liksom det som det handler om, det som er sant for meg, er det vel ikke sant for deg, og vi hørte det i går, sant, han fra Rødt sa, ja, det som er sant for meg, er ikke nødvendigvis sant for den, og sånn. Altså, hva er det? Altså, er sannhet, er det noe som på en måte er avhengig av synspunkt, eller avhengig av hva sier av saken du ser rettet på? Er det liksom, er det åpent for diskusjon i matte, liksom, sant? 1 pluss 1 er 2, normalt sett. Jeg har jo en fantastisk kone som da er mattelærer. Og hun har lært meg at 1 pluss 1 er 2. Og det er sånn, det kan du skrive to streker under svaret, sant? Og hvis du da i tillegg skriver utregningen, så får du full pott. Sant? Er det sånn nødvendigvis at hvis jeg ikke føler for at det skal være to, at det da kan være 2,5 kanskje, eller eventuelt 3? Nei, altså, det er jo ting, altså, sannhet er sannhet. Altså, du har en situasjon, noe skjer, og det er klart, her finnes det jo persepsjon og alt mulig sånt. Altså, du kommer til en ulykke, og du spør de fem som har stått og sitt på den ulykken, og hva som skjedde, og du får fem nesten ulike historier, fordi at de har sett forskjellige ting. Men det gjør ingenting med det som faktisk skjedde. Det var jo faktisk noe som skjedde.
Sånn at det er jo ikke sånn at det at de har oppfattet det forskjellig, gjør noe med den sannheten. Sånn at sannhet har ingenting med vår oppfattelsesevne å gjøre, eller vår følelse av hva som må være sant, eller min vilje, for det er jo det handler om egentlig. Jeg vil ikke at dette skal være sant. Så derfor så må jeg jo da finne en annen forklaring. Sånn at, og her sier da Jesus at jeg er kommet for å vitne, ikke om sannheten, men jeg kom for å vitne for sannheten. Med andre ord, sannheten er en person. Og hvem var det Gud, Jesus kom for å vitne om, eller for? Jo, han kom for å vitne for Faderen. Så Faderen er selve sannheten. Han er sannheten personifisert. Han er den ultimate sannhet, som er på en måte den eneste absolutten som finnes, som alt annet måles opp mot. Det er han som er den evige, som har vært fra evighet, og som er til evighet. Sånn at det finnes ingen, og der finnes det ingen skiftende skygge. Han er den eneste sannhet som finnes. Og da er det sånn at vi kan måle alt utifra der, utifra vår posisjon til Faderen, utifra vår posisjon, utifra hans ord, som er det som står fast. Det er sannheten. Og vi er altså da sannhetens pilar og grunnvoll. Vi skal være her som Guds menighet og forkynne sannhet. Og der er det jo da selvfølgelig sånn at en kan ha forskjellig syn på hvordan Guds, eller hva Guds ord er. For eksempel, la oss gå til Matteus 7. Og i vers 24 der så står det: Derfor vær den som hører disse mine ord, gjør og gjør etter dem. Han vil jeg sammenligne med en klok mann som bygde huset sitt på fjell. Regnet øste ned, vannflommene kom, og vind blåste og slo mot dette huset, men det falt ikke, for det var grunnlagt på fjell. Vær den som hører disse mine ord og ikke gjør etter dem, ligner en uforstandig mann som bygde huset sitt på sand. Regnet øste ned, vannflommene kom, vind blåste og slo mot dette huset, det falt, og fallet var stort. Og så tar vi oss Markus 13, vers 31. Himmel og jord skal forgå, men mine ord skal aldri forgå. Sånn at Guds ord, det er altså uforanderlig. Det er uforklanderlig også, for den saks skyld, men det er uforanderlig. Det er ikke noe som liksom forandrer seg utifra kultur, tid eller situasjon. Guds ord er Guds ord, uansett. Guds ord er det som en skal bygge på. Og så er det ikke bare det at Guds ord er ikke bare sånn at vi skal liksom ha et veldig oppblåst hode og kunne alle skriftsord på rams og ha liksom hele systemet på plass. Nei, det skal vi også. Jeg er veldig for å kunne masse i Bibelen. Elske å finne ut, lese Guds ord og få åpenbaringen. Det er fantastisk herlig. Men hva er det Jesus sier? Jo, en skal gjøre etter det. Altså, det holder ikke bare å høre det. En skal også gjøre det. Så det betyr at når en da hører Guds ord, så skal det gjøre noe med livet vårt. Og så er det da sant, en snakker om, skal med politikk og religion, skal det liksom være, skal det være koblet sammen på noen måte? Så er det da sant, noen som, nei,
religion og politikk, det må være adskilt, sant? Fordi at jeg vil jo selvfølgelig styre min egen lommebok, sånn som jeg vil. Det er jo kjekt for deg. Men her sier Jesus Kristus at du skal gjøre sånn som Guds ord sier. Det betyr at hvis du ikke gjør det, hvis ikke Guds ord påvirker det som er handlet, så er vi lik den som bygger på sand. Og da er det, hvis du spør, skal Guds ord påvirke politikken? Selvfølgelig må han påvirke politikken. For politikk handler om hva vi gjør. Det handler om hvordan vi forvalter våre penger. Det handler om hvordan vi opplærer våre barn. Det handler om hvordan vi bruker naturen og alt mulig greier. Og Guds ord har en mening om dette. Guds ord sier noe om dette. Og da er det sånn at hvis vi vil at vårt hus ikke skal rase, ja, så må vi faktisk bygge det på Guds ord. Vi må bygge på Guds ordninger. Vi må bygge på det som de ordningene som Gud har satt inn. Da vil huset bli stående. Og så er det jo sånn at det finnes mye i Guds ord. Sånn som snakker om barmhjertighet, men så snakker du også om det som har med forvalterskap. Sånn. En her er det jo, du vil sikkert, hvis du spør kristne politikere i de forskjellige partiene, så vil de jo si, ja, selvfølgelig, vi bygger på Guds ord. Og det er klart, de bygger kanskje noe på Guds ord, den delen som de velger å snakke om da. Men her er det ikke poenget at vi skal ikke snakke bare om den ene tingen. Her må dette influere hele politikken. Det holder ikke bare å si at de skal få lov til å ha frihet til å forkynne i menighetene. Det er liksom kjekt. Det sier alle, på en måte, sant? Men så, når det da kommer til stykket og sier, ja, men du skal ikke få lov til å be for folk til å bli fri fra homoseksualitet, for eksempel, da har du på en måte allerede skrenket inn den friheten. Sånn at en må bygge alt på Guds ord, ellers så vil huset rase. Da vil det være enkelte, altså, det er jo kjekt sånn når du bygger et hus. Nå har jeg nettopp bygd en sånn der hagestue, og da var det viktig å få et godt fundament, sant? Lagte liksom svære murklosser og greier, og støypte ned og sånt. Hvis jeg hadde gjort det på 3 av 4 sider, liksom, så tenkte jeg, yes, nå er det veldig, veldig bra her. Men på den ene siden så liksom bare synker det ned, så blir det veldig, veldig skjevt etter hvert. Hvis du kjører til Homosåk herfra, så ser du et hus i krysset her i Vatnekrossen. De opplevde det sånn. De hadde bygd på myr. Så det huset begynte å synke på ene siden. De kunne legge ball i ene hjørne av kjøkkenet, og så trillet den over på andre siden. Det er ikke kjekt. Da har du gjort en eller annen, du har sikkert gjort en kjempejobb på ene siden. Ikke så god jobb her. Og da blir det veldig, veldig dårlig etter hvert. Så her er det, det holder ikke å bare si, ja, men vi har dette, liksom, dette holder vi fast på, men alt andre, det gjør vi vår vilje på. Nei, Gud vil ha en kontroll og en styring. Han vil hjelpe oss, det er jo det handler om. Han vil hjelpe oss til å ha et perfekt liv. Han vil hjelpe oss til å ha et godt liv, og da er det sånn at han har meninger, han har ting som han har sagt av ordninger som hjelper på alle områder av vårt liv. La oss gå til Apostlenes gjerninger 2. Og vers 47 der. Det står, hele tiden lovte Gud og hadde velvilje hos hele folket. Daglig la Herren dem som ble frelst til menigheten. Og dette er jo et bibelord som er moderne kristne. Da har selvfølgelig skrevet 13 streker under. Vi har rammet det inn, tapetsert hele veggen med det.
Og for der står det, og de hadde velvilje hos folket. De var så velsett. De fikk lov til å gå rundt og bare nyte alles oppmerksomhet og beundring. De fikk lov til å komme til borgermesteren til årets kvinne, årets mann, lunsj hvert eneste år. Det har liksom blitt ledestjerner for. Her må vi må være så flinke og så patentlige. Og, ja da, kjære borgermester. Jeg er den beste i denne byen, det vet du jo selvfølgelig. Det er jo ikke på det planet det her står om i hele tatt. Altså, senere hvis du leser, så står det at det kom stor frykt over folket. Altså, når Ananias og Safira dø midt iblant menigheten, så står det om at folk de måtte, hadde en ærefrykt nærmest i det som hadde, altså de tørte ikke gå nær dem. Hvis de ikke var en del av dem, så... Her er jo Gud, sant? Sånn at en har liksom en tanke om at ja, vi som Guds folk, vi skal jo være velsett, vi skal jo liksom tilpasse oss sånn at de liker oss. Altså, vi må være så glatte som ålen, sant? Så det er liksom bare smyg oss inn, liksom. Nå skal vi frelse denne verden med å bli som verden. Det er jo veldig, veldig lurt. Not. Sant? Og la oss gå til Matteus 10. Skal vi lese noen andre vers fra Jesus her da? Jesus er jo herlig. Og det sier han da i Matteus 10, vers 34. Tro ikke at jeg kom for å bringe fred på jorden. Jeg kom ikke for å bringe fred, men sverd. Jeg kom for å sette en mann opp mot sin far, en datter, opp mot sin svigerdatter. Nei, opp mot sin mor, en svigerdatter opp mot sin svigermor. Det vet vi alt om. Og en manns husfolk skal bli hans fiender. Den som elsker far eller mor mer enn meg, er meg ikke verd. Den som elsker sin sønn eller datter mer enn meg, er meg ikke verd. Og den som ikke tar sitt kors opp og følger meg, er meg ikke verd. Den som finner sitt liv skal miste det, og den som mister sitt liv for min skyld skal finne det. Så Jesus, han er ikke opptatt av at liksom, her skal vi bare liksom gli inn og være de mest velsette og mest godt omtalte. Vi skal liksom være de snilleste i bygda og alt sånt. Nei, han sier, jeg har kommet for å sette skille. Jeg har kommet her for å komme med sverdet. Jeg er ikke interessert i å smiske. Jeg er ikke interessert i å snakke folk i munnen. Jeg sier sannheten sånn som han er. Og om det betyr at du er en ormyngel, så sier jeg til deg, min kjære ormyngel. Altså, han er rett ut av boksen. Han legger ikke skjul på noen ting. Og Gud viser sin natur gjennom Jesus Kristus. Og han er ikke interessert i at vi skal ha noen annen type natur. Han ønsker ikke at vi skal være en sånn der gjeng med slimåler. Som bare liksom glir inn. Nei, han vil at vi skal være dette sverdet som kutter, som faktisk er, som tør å forkynne Guds ord, uansett hva Guds ord sier, og tør å legge det ut på Facebook, selv om du blir kanskje arrestert, sånn som hun i Finland etter har blitt. Altså, hva du har lagt ut, et rent bibelsitat. Og så blir hun innkalt til forhør. Altså, hva er denne verden her? Altså, vi må tørre å ta den støyten. Om det er sånn at det er det som vi må... Altså, om vi mister jobbene våre, om vi
blir satt i fengsel, så betyr det ingenting i forhold til det, den prisen som vi har i vente. Så at det, vi må på en måte velge hva er det som betyr mest for oss. Er det å være velsett av folket? Er det å liksom være vel omtalt? Er det å kunne få lov til å sitte med borgermesterens bord på årets kvinnemarkeringen? Eller er det å faktisk få høre velgjort, du gode og trofaste tjener, kom inn i min fars hvile? Jeg for min del, jeg vil høre det. Jeg vil ikke ha kompromisser så mye at jeg ikke får høre det. I Hebreerne 4 og vers 12 så står det, som du sikkert vet: «For Guds ord er levende og virksomt og skarpere enn noe tveget sverd, og det trenger igjennom til det kløver både sjel og ånd, ledd og merger og dommer over hjertets tanker og motiver. Ingenting er skjult for ham, men alt er nakent og blottlagt for hans øyne, som vi skal avlegge regnskap for.» Vi skal avlegge regnskap. Og det betyr at det er utifra hans standard vi skal legge av regnskap. Det er ikke utifra vår standard. Det er ikke utifra våre liksom, ting som vi synes er bra. Det er ikke utifra at vi, liksom, vi har lest eller en bok om målrettet menighet og liksom funnet ut, ja, nå må vi ut og liksom bare gli inn og gjøre alt som folk trenger og sånne type ting. Altså, det er ikke det som er Guds standard. Guds standard finner vi i Guds ord. Og hva sier Guds ord? Jo, at vi er sannhetens støtte og grunnvoll. Vi skal stå på det som Guds ord sier. Uansett om det er det som alle hater, så skal vi fortsatt stå på det. Så skal vi ikke gjøre det i sånn type, liksom, nå skal vi virkelig være de strengeste i verden, og liksom sureste i verden, og liksom, nei, vi gjør det med et smil, og vi gjør det med kjærlighet. Vi står på Guds ord. Ja, vi tror at det finnes to kjønn, mann og kvinne. Til mann og kvinne gjorde han de. Og så gjør vi det med et smil. Ja, du tror du er en ball. Ja, men det betyr ingenting. Du er en kvinne, kjær deg. Og så gjør man et smil. Men hvordan skal vi da forholde oss til Guds ord? For der er det jo en del tanker om det. I 2. Timoteus 3 så står det i vers 12 der: det er jo litt herlig, det første verset her. Ja, og alle som vil leve gudfryktig i Kristus Jesus skal bli forfulgt. Jeg skriver halleluja på siden av det. Men onde mennesker og bedragere blir stadig verre og verre. De forfører og blir forført. Men du må holde frem i de sannhetene du har lært og blitt overbevist om, for du vet hvem du har lært dem av. Helt fra barndommen av har du kjent de hellige skrifter og kraft, som har kraft til å gjøre deg vis til frelse ved troen på Kristus Jesus. Hele skriften er innåndet av Gud, og den er nyttig til lærdom, til overvisning, til rettledning, til opplæring i rettferdighet, for at Guds menneske skal bli satt i stand og godt utrustet til all god gjerning. Hele skriften er innåndet av Gud, og den er nyttig til lærdom, til overvisning, til rettledning og til opplæring i rettferdighet. For at Guds menneske skal bli satt i stand, og det er jo herlig. Jeg tror på å se mennesker bli satt i stand, bli reist opp til å bli det som Gud har tenkt dem til å være. Til at de skal få lov til å komme ut og leve den seieren som Jesus Kristus har gitt oss på Golgata. Og jeg tror at det er ikke bare noe vi skal høre om, men det er noe vi skal se. Og det handler om at vi må forkynne Guds ord, for Guds ord skaper. Det skaper i oss det som det nevner. Når vi begynner å tro Guds ord, så begynner det å gjøre et verk i oss, sånn at vi blir satt i stand. Sånn at vi blir det som Gud har sagt.
Og så står det her, og utrustet til all god gjerning. I Guds ord så finnes utrustningen. Men så står det her, hele skriften. Og det betyr det gamle testamentet og det nye testamentet. Det betyr det som Paulus har sagt. Men det betyr også det som Jesus sa. Det betyr det som står med rødt og det som står med svart. Og det betyr hele pakken. Det betyr alle profetene i gamle testamentet. Og det betyr Johannes åpenbaring og Jakobs brev og hele pakken. Altså det finnes ingenting. Det finnes ingen skiller her. Her ser Paulus hele skriften. Med andre ord, alt er Guds ord. Og det er nyttig til opplæring. Så her er det viktig å på en måte ikke gå i den fellen at ja, men dette ble sagt før korset, så da betyr det ikke noe. Nei, det er han. Jesus sa, jeg har ikke kommet for å oppheve loven og profetene, men jeg har kommet for å oppfylle den. Sånn at alt står fast til evig tid. Men så er det selvfølgelig sånn at du leser det gamle testamentet og loven ut ifra det som Jesus har gjort. Han har fullbrakt loven. Sånn at det er jo ikke sånn at du skal bli frelst gjennom å holde loven, men du blir frelst gjennom Jesus Kristus. Men det betyr ikke at loven er opphevet. Ok, men så står det da i salme 119, vers 60, 160 mener jeg. Der står det, summen av ditt ord er sannhet, og hver eneste av dine rettferdige dommer varer til evig tid. Summen av Guds ord er sannhet. Og det betyr jo at når en da leser Guds ord, så skal en ikke lese det som sånne mannakorn, sant? Du drar liksom opp ett korn, så var det stod et eller annet der, så blir du salig eller ikke salig av det. Men du skal lese alt Guds ord. For veldig ofte så er det sånn at når vi tror vi har fått en åpenbaring, eller når vi har kanskje til og med fått en åpenbaring, så begynner vi å lese Guds ord ut ifra de brillene, ut ifra den åpenbaringen. Og så begynner vi å se kun det som det denne åpenbaringen, eller ord som bygger på denne åpenbaringen. Sånn at det for eksempel da, hvis vi da har fått åpenbaring om nåden, så betyr det jo at en leser alle skriftsteder ut ifra det, og så begynner de skriftstedene som en da ikke får helt inn i dette systemet, de må liksom da bare bøye litt og strekke litt i, kanskje kutte litt av. For å få dem til å passe inn i vårt system. Men da leser vi Guds ord helt feil. For summen av Guds ord er sannhet. Og det betyr at du, i stedet for at du kommer og leser Guds ord med dine briller, som da sier et eller annet ut fra det du har lært i, liksom, hvordan er vår teologi i denne menigheten? Jo, den er sånn og sånn. Da må liksom alt passe inn i den. Ellers så blir det jo, da blir det jo styr i mitt system. Nei, du skal i stedet lese alle skriftstedene og se hva Guds ord sier. Som Ulf Ekman sa, du skal lese Bibelen som om du sitter på en øde øy og aldri har hørt noen ting. Og så skal du lese det som står, og så skal du få ut sannheten av det. Og det er jo selvfølgelig lettere sagt enn gjort, for da må du lese hele Bibelen. Men poenget er, en må greie å se at Guds ord, det snakker veldig ofte om både og veldig, veldig sjelden om enten eller. Så når det står om, som det ofte er et stridsspørsmål på, hellighet, helliggjørelse, kontra nåde og bare total frihet ifra lovgjerninga, så er det veldig, veldig sjeldent sånn at Guds ord sier enten eller. Det sier veldig ofte både og. Det sier at ved ånden så skal helligåndens frukter vokse frem i deg, et verk av ånden. Men så sier Paulus, samme Paulus som skrev det om åndens frukter, sier, jeg tykte mitt kjød, for at ikke jeg som har forkynt andre skal bli forkastet. Jeg tvinger meg til å leve hellig. Så det her er det både åndens gjerning og en villiggjerning. Guds ord er Guds ord, og alt Guds ord er sannhet.
Hele Guds ord. Den kan ikke bare ta den delen som en like, og forkaste den som en ikke like, men den må faktisk ta hele pakken. Og det er det som er sannheten. Vi må forkynne alt Guds råd. Når Guds ord sier at det finnes dæmoner, ja, så finnes dæmoner. Og når Guds ord sier at vi skal kaste dem ut, så skal vi kaste dem ut. Uansett hva vårt kirkesamfunn mener eller tenker om det. Og det er jo nettopp der som problemet ligger. La oss gå til Johannes 8 igjen. Johannes 8, vers 31. Da sa Jesus til de jødene som var kommet til tro på ham, «Hvis dere blir i mitt ord, er dere i sannhet mine disipler. Dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal sette dere fri.» Det er sannheten som setter fri, men sannheten har en kostnad. Det er nemlig sånn at det er ikke våre sannheter som setter fri. Det er ikke våre tanker og ideer som setter fri, men det er Guds sannheter som setter fri. Så om vi på en måte har lært oss en sannhet som sier at sånn og sånn er i vår teologi, og vi forkynner den, så er det ikke den som setter fri, men det er Guds ord som setter fri. Derfor er det så viktig at vår teologi hører sammen med Guds ord, og så at vi tør å forkynne det som står. Og i Lukas 6 så står det da, nå skal vi avslutte denne her sesjonen, men i Lukas 6 og vers 26 så står det, «Ved dere, når alle mennesker taler vel om dere, for slik gjorde deres fedre med de falske profetene.» Hva er det en falsk profet gjør? Jo, han lyger for at du skal føle deg vel. Ja, Jezabel, du er den vakreste i landet her. Du er den beste dronning vi noen har hatt. Hun hadde 450 Baals-profeter som var der og profeterte gull og grønne skoger over henne. Du er så fantastisk. Ja, du skal få mat. Du har gjort en jobb, liksom. Det er det som ligger i å være en falsk profet, det er å smiske med folk. Komme og si, ja, du, ja, Gud har fantastiske ting for deg. Og det kan godt være at Gud har fantastiske ting. Så det er jo ikke sånn at alle som profeterer gode ting er falske profeter, på ingen måte. Men det finnes... I det å være en falsk profet, så handler det om innynding. Det handler om å på en måte få en posisjon gjennom at en måte overøse folk med komplimenter. At, ja, at alt går vel her. Vel, alt går vel, det er ingen fare. Og når det er egentlig ikke sånn. Sånn at vi må tale sannhet. Og sannheten vil koste oss noe. Og Jesus sier, ved dere om alle taler vel om dere. For da betyr det at dere egentlig er som de falske profetene. Sånn at det bør det da være et barometer for hvordan mye sannheten faktisk er. Det er hvordan mange oppslag i VG har du fått mot deg. Eller hvordan mange på arbeidsplassen snakke bak ryggen din. Altså, jo flere, jo bedre. Klart, ingen av oss liker å bli snakket vondt om. Men vi trenger faktisk å få oss litt tjukkere hud, og litt hardere panner, og litt bredere smil. Fordi at vi er kalt til å forkynne sannhet. Så far i himmelen, jeg bare takker deg for hver en herre, jeg bare priser deg herre for at du bare kommer med din styrke og din salvelse inn i dem. Bare takker deg herre for at du hjelper oss til å holde oss til ditt ord, herre. Tale ditt ord, selv når det ikke er populært, selv når ingen andre synes at det er sånn det skal være. Så bare takker deg herre for at du gir oss ryggrad, herre, og du gir oss frimodighet og djervhet, herre, til å stå på ditt ord i Jesu Kristi navn. Amen.